Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og i dag så skal vi vise dere hvordan vi har sortert den nye fryseren vår. Det her fryseren vi måtte kjøpe fordi at den gamle begynte å bli litt sliten, kan man kalle det. På forsiden så har vi bare to magneter. Vi har en sånn familiens beredskapsplan, og så har vi en sånn tabellting over mat og drikke og sånne ting som Guro har snakket om tidligere. Når vi åpner kjøleskapet, så har vi en hel haug med skuffer i forhold til hva vi hadde før. Før så hadde vi kombiskap, så da hadde vi bare tre fryseskuffer. Nå har vi mange. I første skuffen så har vi kylling. Så oppi her så ser dere da kyllingfiléer. Vi har kyllingnuggets og litt sånn kyllingbryst og noe greier bak her. Så den skuffen her er da bare kylling. Neste skuffen, der har vi kjøttdeig på den ene, eller karbonadedeig på den ene siden. Så har vi også tre, eller nei, vi har to med kalkun og kyllingkjøttdeig. Vi har litt scampi, og så ligger diverse bacon da i hjørnet her. Vi har kyllingbacon, kalkunbacon og vanlig bacon. Skuff nummer tre. Der har vi alt av mørkt kjøtt, så vi har litt sånn kebabkjøtt. Vi har kalvsnitzel, vi har bare vanlige biffbiter, altså bare alt av mørkt kjøtt ligger i skuff nummer tre. I neste der har vi alt svinekjøttet, så det er på en måte da litt sånn, hva heter det, flesk, nei. Tynnribbe. Hæ? Tynnribbe har vi der. Vi har litt skiva, svinekjøtt, biter, alt mulig rart egentlig. Men det har vi bare da lagt i en egen skuff sånn at det er sortert. Neste siste skuffen er det vi kaller tilbehør. Her har vi litt sånn, hva heter det igjen? Hash browns, det elsker Guro. Vi har poser med revet ost som vi har bare delt opp. Vi har noen forskjellige grønnsaker fra butikken. Og så til slutt, inn i neste skuffen, som jeg tror er favorittskuffen til Guro, det er dessert- og smoothieskuffen. Vi har to forskjellige sånne smoothieblandinger her. Så har vi tressis. Og Guros store favoritt, kronesis med jordbær. Det var da hvordan vi har sortert den nye fryseren vår. Det kommer video om hvordan vi har gjort det i kjøleskapet også, men den kommer litt sånn etter hvert, for der er vi ikke helt klare enda. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte denne type video. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi lager videoer om alt mellom himmel og jord, og vi vlogger hver eneste dag. Ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!